Jeg veldig lettet og glad for at jeg har gjennomført noe som jeg egentlig aldri trodde jeg skulle klare å gjennomføre. En enorm lettelse. Helt fantastisk deilig. Og helt utslitt. Jeg føler det gikk veldig bra. Egentlig bedre enn jeg hadde trodd på forhånd. Jeg er veldig fornøyd. Det var en vanvittig følelse og en vanvittig publikum. Helt fantastisk. Spesielt de som stod der borte med Hørbarlife da. De bare gønna på. Helt herlig. Det gir litt boost. Du ser jo gire. For en strekning. Jeg har aldri hatt så mange med meg. Det er folk til stede for meg. Og tenker om meg. Og det, jeg kan ikke sette prislapp på det. Det er utrolig. Juhu, sa jeg bare når jeg kom i mål. Nå var jeg ferdig. Yes.